at han gir han da en mulighet til å lett leke med ballen når han først får den. Og når han da får den, så har han tid, rom og mye til å jonglere, men han vet hvordan han kan bevege seg. Og ikke minst denne karen her, som dere også sikkert har sett, Mbappe, han også beveger seg.